Lotte Skjervengen, det Fremskrittspartiet, et parti som går inn for lov og orden, som vil følge norsk lov? Ja da. Men hvorfor da går Fremskrittspartiet så kraftig ut mot byrådet, da byrådet ville følge norsk lov og hindre at folk ulovlig gjorde om boligene sine til kontoret? Fordi vi mener at det ikke har lovs tyngde at man pålegger folk, eller pålegger sine egne partifeller i bygningsråd å si nei til enhver bruksendringstillatelse. Det var byrådets forståelse av loven, og nei. Du da en militærjunta-nominasjon, sa du? Det er helt feil, fordi at bygningsloven hjemler kommunepolitikerne til å si nei, men de kan også si ja, nemlig. Og det er det som er poenget, at man behøver ikke å praktisere loven på mest mulig negativ måte. Vi vil praktisere loven på mest mulig positiv måte. Men er det slik egentlig da, Skjervengen, at det er når folks lovforståelse er i sammenheng med Fremskrittspartiets lovforståelse, at de skal følges og ikke når det omvendte tilfellet? Unnskyld, du fremstiller dette på en helt gal måte. Det som er det faktiske forhold, det er at det er altså bygningsrådet som tolker loven, og byrådet og bystyret. Det er altså kommunepolitikerne som er satt til å tolke om de vil si ja eller nei i henhold til loven, for loven åpner for begge deler. Og da mener vi at det må være en menneskerett å kunne gjøre hva man vil med sin egen leilighet, så lenge man ikke skader andre. Men Pål Atle Skjervingen, dette var en aksjon som byrådet ønsket å gjøre for å ta de som hadde ulovlig kontorisert boligene sine, det vil si gjort dem om til kontorer. Det var en klar ulovlighet. Og det er en klar ulovlighet, fordi de skal henvende seg til bygningsrådet for å få tillatelse til dette, og er det så galt at man håndhever denne bygningsloven på det punktet? Ja, det er det, for det har blitt så ille i denne byen at de menneskelige rettigheter, så å si, har blitt svekket fordi byråd, bystyre og bygningsråd har satt seg til å trampe på folk. Og det er ingenting som genererer ikke naboen når man skriver på en skrivemaskin på dagtid og men bruker sin egen leilighet til kontor. At man håndhever enkelte lover veldig strengt, men ikke andre lover. Jo, men sånn er det i samfunnet også, det sånn vet du lenge. Det er dere som bestandig områder. Det er lovlydighet. Det er dere som gjør det til poeng. Det er ingen andre som gjør det til poeng. I dag er det forbudt å lytte på radio. Jan Birger Arens, etter norsk lov, er det forbudt å lytte på radio. Det kan jeg dokumentere her og nå. Det er en lov fra 1899. Ja, men du, den lille detaljen, den tror jeg faktisk vi lar ligge, fordi ja. Poenget er at enkelte lover er helt passé. De er helt irrelevante, fordi de er gamle og umoderne. Jeg tror ikke byrådet vil synes at det var helt passé å hindre at folk ulovlig gjorde om bygninger til kontoret, når det skulle være leiligheter i dem. Arens, det som er poenget med lov og orden, det er at man skal sikre folks rettigheter så det ikke blir trampet på andre mennesker. Det er ingen som blir trampet på at naboen har et lite kontor inne i sin leilighet. Venke, da har du et spørsmål.